ser du her, her skriver jeg navnet mitt med en sånn kul forbokstav. Ah, så skrev jeg en dobbelt E da. Å, så dumt det var. Det var feil, Kevin. Det bare er jo stor E også liten etterpå. Det må filme. Ah, pennen funker. Der var den. Pennen funker ikke. En kan til suge. Ah, den er styggfull. Der, nå står Eikemo der. Så fort jeg var roen. Ja, der står Andreas Solbakken over. Ah, der står navnet mitt, basta. Nå er det bevist at du har vært her i 2010. Og nå er vi 480 meter over havet. 480 meter, ja. Se fuglen. Ja, jeg har allerede filmet den fuglen. Skal han stå så stille helt til han blir vant med oss? Jeg tror ikke han bryr seg. Ja, stygge penn! Jeg har vært her. Kom, nå skygger ikke kepsen for farlig her. Han lå oppe i den lille runde tingen, altså inne i den åpne boksen. Det er gøy å shoppe og bra å sole seg. Skal jeg gjøre det, kanskje? Ja. Ok, vi er på toppen. Vi er før de... Skal vi si ha det og vente til de kommer, eller? Mm-mm. Jeg forteller litt. Vi er nå på toppen. Vi har sprunget opp og ventet i over en halvtime til sammen her. På folket som var bak oss. Vi hadde helt klart tatt igjen mamma og pappa. Nei, mamma og pappa sier mamma og besten. Vel, kanskje ikke besten, men mamma. Du sier alltid mamma og pappa. Ja, jeg sier det. Det er fordi jeg har en mamma og pappa. Og fordi jeg sier mamma og pappa, eller mye underfatt her. Men det er ikke viktig. De er bak oss. De kalte meg lat. Ja, det er litt forståelig, for jeg er lat. Men ja, så ser vi på denne flotte utsikten. Dette er Sauda, folkens. Sauda i all sin nydelighet av nydeligheter. Bortsett fra akkurat der hvor de graver ut et eller annet, hva gjør de der? Det er der med vanngreia. Bare at vanngreia er der inne. Gir jo mening. Jeg vet ikke hva det er sanddomfredelen. De fire andre, de treigingene. Ja. Som absolutt skulle ha oss med på turen. Det er skjeltevis at du kan gå til sand hvis du går den veien og ut forbi stupet. Eller Svandalen. Jo, her kan vi faktisk... Som er oppe i fjellet der. Men i hvert fall, nå tar vi tida på hvor lang tid det tar. Før de kommer, så tar vi kontakt igjen når de er her, så de får sagt sitt. Yes. Ha det! Snakkes! Ja, ok, er vi klare igjen da? Ja. Jeg er våt. Åja. Ja, da er resten av folket kommet opp. Kan vi gå ned? Film? Ja, åja. Hei, hei. De er nettopp kommet opp. Etter at vi var på toppen, tok det 10 og 11 minutter før alle var oppe. Er det noen som ikke tog blod nå? Ja. Så er utsikten fantastisk, ja. Det er nøtter, og så litt av snø bak i nakken på hverandre. Ikke kast nøtter! Eller den treblandingen ingen liker. Egentlig liker.